Hallo alle sammen og alle voksne her, velkommen til en ny unboxing-video her på denne kanalen. Denne gangen har jeg en grei eske her på, som jeg skal åpne opp, så skal vi se hva som befinner seg på innsiden. Det ser ut som det er en relativt stor eske her, så la oss få esken ut av esken, holdt jeg på å si. Og her har vi jogget meg hele greia. La oss bare fjerne denne plasten. Som du kan se så har den et sånn kult lite håndtak, veldig kult, så dette her er en Oculus Rift S, som er et VR-headset som jeg bestilte for noen dager siden, og det kom i posten i dag, og det er boksen, og det er i hvert fall veldig kul. Så nå kan jeg begynne med litt VR-gaming på kanalen, og det tror jeg kan bli veldig gøy. Jeg savner litt å drive med VR, for jeg hadde jo PlayStation VR, men jeg føler at det var så mye knotete for å få det til, for det var så mye kabler og ting du tenkte, og jeg følte at alt kom i veien. Så det var liksom så mye effort hver gang jeg skal spille VR. Men med denne så tror jeg det kommer til å gå mye lettere, for det er liksom én kabel, og det er den du kobler inn i PC-en, ellers så er alt annet trådløst. Og sensoren sitter inne i kontrollene og skjermen, tror jeg. Så du trenger ikke noe sånn ekstra kamera eller noe, så det er veldig bra. Skal vi se, her har vi boksen etter jeg tok den ut av plasten. Så vi ser om vi finner hvilken vei denne skal åpnes fra. Det tok meg en stund, men endelig fant jeg ut hvordan jeg skal åpne den her. Så på toppen her er det en lokk man kan åpne. Og da deler den seg opp på denne måten. Her ser jeg at VR-headsetet hadde løsnet oppi her. Forhåpentligvis så går det bra med det. Jeg håper ikke det har vært løst under frakt, for det er litt dumt. Men her ligger VR-headsetet. Det skulle vel egentlig sitte fast oppi der. Men det lå løst oppi her, så vi håper at det går fint. Så det er selve headsetet, og så har vi jo de to kontrollerne. Ganske kule, ganske kule kontroller. Føles greit i hånden. Nå er dette feil hånd, tror jeg. Dette her, eller er det riktig? Kanskje dette er riktig hånd? Jo, jeg tror faktisk det er riktig, for det føltes riktig ut. Ellers så er det jeg som har helt feil. Nei, dette her, dette her. Dette føltes mer riktig ut, så jeg tror dette her er venstre hånden, og det andre er høyre, vil jeg tro. Fordi det funket det her også, det er ikke det, men jeg føler det funket bedre med den andre kontrolleren, så jeg tror kanskje det her er høyre kontrolleren. Jeg regner med det, fordi knappen bak er liksom her, og det er litt vanskelig å treffe den der mens du holder her. Så har vi en her som synes at pappesken er den morsomste tingen. Hørte som du ser i. Oi! Og der har vi en saks. En saks som er passepus. Du skal ikke spise saks. La oss ta en nærmere titt på selve headsetet. Skal vi se. Det er litt tungt å holde med én arm, men dette skal sitte på hodet, og jeg tror det skal gå ganske fint. Det virker som det er av veldig bra kvalitet, og det er en heftig kabel der. Men det må man nesten ha hvis man skal ha plass til å gå rundt på gulvet og sånn. Så gleder jeg meg til å prøve det. Jeg har noen spill i tankene som jeg allerede har tenkt til å filme inn litt. Men ok, folkens, det var det som befant seg oppe i denne esken, en Oculus Rift S, og jeg gleder meg til å prøve den ut. Uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at dere så på denne unboxing-videoen på kanalen min. Husk å abonnere på kanalen, like videoen og kommentere den for, så ser jeg dere i neste video. Ha det bra! Do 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 do